Der har vi den. Jo, det er det. Det er det. Det er det. Ja. Du må ikke gå og støtte til mor for dette. Ja, se. Flink jente det. Der, ja. Flink jente. Så, ja. Jeg er like før Karima begynner å hjelpe mor over. Ja, se. Dyktig Karima det. Det hjelper å ha litt mor på støtte, si. Ja. Så. Ja, det må fortsette da, vennen. Så ja, ta ro på Karma. Kom da, kom da! Ja, se! Ja, der ja! Kom igjen! Ja, se! Der, se Karma! Flink jente! Karma, holder opp noen gang. Åh, flink jente det! Sånn skal det gå! Bra, jenta! Se nå, se nå! Se så flink! Der! Der, så dyktig jente! Bra, dyktig jente! Sånn, ja! Flink jente, det! Det er en grunn til... Det er en... Der, ja! Dyktig karma, det! Sånn, vet du! Nei, nei! Da kommer pinnen frem. Det er bare på grunn av... Der, ja! Dyktig! Der, ja! Kom igjen, nå! Sånn, ja! Dyktig jente! Der, ja! Nå går vi og jobber, si! Kom igjen! Ja, livet er hardt når man er på gjeterundsyn, si Karma. Der, ja, nå har du død klokken nå. Åh, se, hva moro det er, si! Ja, der fikk vi alle sammen! Sånn, ja! Flink, jente! Der, ja! Og så får vi rygge! Der, ja! Dyktig jente, det! Og da... Nei, men at jeg har... For å si det sånn, på søndag satt jeg i feberyrer og kjøpte stol. Og hadde dobbeltsidig ørebetennelse og bihulbetennelse og fullt matte. Fullt matte. Jeg sto en dag ute på verden og så på drifting. Og var jeg på solbriller. Kom hjem og lurte om jeg skulle ta med solbriller. Ja, kom da!
Sånn, ja. Å, flink jente. Å, flink. Skal du ha dobber en tur til da, eller? Nei, jeg tror han har tatt den snart, jeg tror han har tatt den sånn ut, og han har oppluttet såpass bra i sted, så det... Kan du sette på? Ja.